Hei, jeg heter Karina Holmen, og det her er mitt soverom. Det her er et av verdens minste soverom i mine øyne, men jeg har likevel klart å bruke plassen optimalt, og jeg tenkte å gi dere noen tips på hvordan man kan gjøre det hjemme også. Heldigvis for meg så er det veldig god takhøyde i det her rommet, så selv om det er ganske lite, så har det god romfølelse. Men jeg ville også at det skulle føles som en liten hule som omfavnet meg når jeg gikk og la meg om kvelden. Så jeg valgte å male både vegg og tak i en ganske mørk blå farge. For å finne en alternativ garderobeløsning som ikke spiste opp rommet med svære skyvedører, så har jeg valgt å gå for et enkelt system med egentlig stillasjerør som jeg har tilpasset til formen og høyden på rommet. For å også optimalisere romfølelsen enda mer, så malte de her malmkommodene fra IKEA i samme farge som vegg og tak. Da får man en større sammenheng, og rommet føles større. Belysning er også veldig viktig i alle rom i hjemmet, og særlig soverommet for å skape den rette stemningen. Så på dette rommet har jeg faktisk klart å trø inn 7 forskjellige lamper på et bittelite rom. Men det gir meg også fleksibilitet i forhold til hvilken atmosfære jeg vil ha. For å skape enda mer sammenheng og størrelse på rommet, så kan man også ta opp fargen fra vegg og tak på ting som tekstiler, gardiner, golvteppe, sengeskjørte. Da blir det som en enhet rundt som du da poengterer med andre små aksentfarger. Her har vi gjort det med et rosa sengeteppe som bare tilfører denne strålende lille prikken over i-en i det her blå universet. Jeg jobber veldig mye med interiør, der vi har fokus både på designklassikere og nyheter hele tiden. Men jeg har også et veldig varmt hjerte for brukte møbler. Arvegods, bruktkjøp, vintage, kall det hva du vil. Jeg prøver å få det inn i et hvert hjem. Her på dette lille rommet så har jeg også klart å trø inn et brukt funn fra Amsterdam, som egentlig er en gammel fryser, men som nå fungerer som sminkebordet mitt. Den og den lille stolen ved siden av, som jeg har fått låne hos Ida på jobben, og som passer perfekt til rommet, gjør også at hele uttrykket blir personlig og varmt.